Ja, da er vi her tilbake fra Bergen bibliotek, så jeg hører at det er litt summing på mikrofonen i dag, men sånn får det bli. Oi, det er nok sikkert en løs ledning. Ja, men velkommen til første timen av. Dette er Lasse fra Bergen Offentlig Bibliotek. I dag skal vi se på første timen av It Takes Two. Og som navnet sier, så kan ikke jeg gjøre dette alene. Faktisk er det ikke jeg som er på kontroll i det hele tatt. Med meg i dag har jeg Helene og Grim. Hallo, Helene. Hallo. Har du spilt dette spillet før i det tatt? Nei. Da blir det faktisk en første timen av opplevelse. Jeg går med meg, Grim. Har du satt i gang med dette nå? Ikke har benisht. Nei. Det har jeg ikke. Nei, men da blir det faktisk en autentisk første time av opplevelse. Jeg derimot, jeg har ikke startet på piraten. Derfor sitter jeg med all juicy informasjon. Men jeg tenker, Grim, det er en cutscene i begynnelsen. Den skal ikke vi gidde bry oss om. Så bare sette i gang spillet. Og så tar vi og maser mens den går, tenker jeg. Ok. Dette er jo It Takes Two. Det er jo et spill som har høstet priser og vært veldig mye omtalt. Fordi det er en, både en historie som fenger folk, men også fordi det er en veldig gøy samarbeidsspillopplevelse. De fleste spill som kommer ut er jo enten noe man skal spille på egen hånd, eller noe man spiller i en eller annen type samarbeids- eller motstandersopplevelse på nett. Eller i sofaen hjemme. Men dette er noe som du må spille med to spillere, og du spiller i sofaen, eller via internett. Ja. Sammen for å løse oppgaver. Så det er litt utypisk, og det er egentlig kjempekult, for jeg har jo savnet lenge spill man kan spille sammen med folk. Lokal multiplayer er en lett oversett superbra spillopplevelse, altså. Ja da, å sitte i sofaen og kunne spille sammen med noen, og ikke nødvendigvis grisebanke de, har jo verdi det også. Ja. Spiller dere mye hjemme hos dere, Grim, eller hos dere, eller er det mye co-opplevelser, eller spiller dere egentlig for dere selv? Det nærmeste vi har gjort er type Final Fantasy 14, ja. Så det er litt annerledes. Ja, for da sitter dere på hver deres PC, og dere spiller jo kanskje sammen i gruppe, men dere spiller jo, dette her er jo MMORPG på nett med tusenvis av spillere. Ja. Så, men ellers ikke så veldig mye av sånt hjemme hos oss. Mm-hmm. Og nå må dere si, hvem er meg og hvem er Cody? Hvordan ser May det? Er damen og Cody er mann. Okay. May var til venstre, Cody var til høyre. Jeg tok til høyre. Jeg gikk til venstre. Du er Grim, Cody og Helene er May. Ja. Veldig kjønnstypisk. Ja, med ren ut uheld. Ren tilfeldighet. Ja, for nå ser du, nå er det jo ganske kjedelige folk i den amerikanske Midtvesten eller noe sånt. Forstadsdrama i høyeste. Ja. Her er det åpenbart folk som... Er dette spillet verdens versjon av Scenes from a Marriage? Ja, kanskje det. Ja, når jeg husker da jeg møtte spillet dette, så ble jeg litt sånn, hva dialekt er det ungen snakker? Hva dialekt er det moren snakker? Og det er litt sånn rar, altså han er jo typisk amerikansk, hun høres kanskje en eller annen type engelsk-britisk ut, og ungen, Gud vet. Dette er opplevelser som du får høre selv. Nå tar vi jo maser over introen og all den dramatiske historiebyggingen, fordi vi vil komme oss til gameplayet. Ja. Hvis du lurer på fortellingen, så må jo du bare gå inn på bergenbibliotek.no og bestille spillet, for dette er et spill som vi har i spillsamlingen til hjemlån. Oui, oui, oui. Jeg tror det er kun PS4 vi har det på. Jeg har ikke videre på Switch, oi. Finnes det på Switch? Jeg vet ikke om det kommer på Switch. Xbox. Mener jeg at det er. Finnes ikke dette på Switch? Jeg vet faktisk ikke. Nå spør du. Du spør godt. Kanskje Lasse kan fact-check. Ja, nå har jeg 17% strøm på mobilen, men det bør holde for akkurat nå. Skal vi se. Her har vi gjort alle forberedelser på forhånd, som dere hører. Ja, for det, jeg må jo si at dette her, denne introen inspirerer jo ikke akkurat... Nei, for det var også det jeg tenkte når jeg begynte å spille dette spillet med en venn. Det var at altså, denne introen var litt kjedelig. Skuespillpresentasjonen, historiefortellingen, det var ikke noe kult. Dette her, det kanskje jeg forstår kan være noe kult. Men så begynte jeg å spille spillet, og kom inn i det, og da var det jo mye gøyere. Så jeg føler at introen... Litt treig, litt dårlig, en dårlig representasjon av hva spillet faktisk har å gi til deg. Ok. Så sånn sett er det kanskje bra at vi bare maser over. Det første jeg tenker nå, når jeg ser litt sånn halvveis på denne introen, er at det er at denne jenten skal prøve med lekefigurene sine og redde ekteskapet til foreldrene. Og det er litt sånn... Jeg vet ikke helt hva jeg synes om den, hva type budskap det gir til små barn som kanskje
Altså, se for deg dette da. Altså, ungen din kommer bort, å, kanskje vi spiller dette spillet, og så vet ikke du noen ting om hva spillet er som forelder, og så plutselig så bare sånn, oi, er det der, spiller vi dette fordi du tror at du kan redde ekteskapet mitt? Nå er det verdt å nevne at dette spillet her har en 12-årsgrense på PG-rating, men selve fortellingen og sånt er jo egentlig ment for voksne spillere. Det er jo ment for at voksne venner eller et voksent par skal spille sammen. Okay. Så det er jo ikke tanken at man nødvendigvis to barn skal spille sammen. Nei. For hvis to barn spiller sammen, ja, de kan få mye ut av gameplayet, men hele historien vil være uinteressant for det. Vil jeg se for meg. Ja. Hvis et foreldre spiller sammen med barna, så er jeg også for meg at altså, ungen kan synes det er gøy å spille, og gøy å spille med foreldre sitt. Men selve, altså, jeg tror det er bedre opplevelse å spille det sammen med en annen voksen person. Ja, det er jo sånn med bøker også, at det er ikke alle... Vi tar noe helt annet ut av en fortelling, om det er bok eller spill eller en film, enn et barn nødvendigvis gjør. Du Lasse, som har spilt et spill, er dette her nå foreldrene som er fanget inne i dukker og innser det, eller er det dukkene som innser at de nå plutselig er i livet? Nei, dette her er foreldrene som kranglet, men sa ungen, å, hun ble så lei seg og griner, og håpet at foreldrene skulle klare å fikse problemene sine. Ja. Og så har hun da et eller annet skjedd, sånn at foreldrene nå plutselig har blitt om til de dukkene. Så hun har fanget de inne i en... Ikke med vilje antageligvis, men det virker jo som om det var hun som sa det. Oi, der har vi en hovedperson i spillet. Det høres ut som at det er noen som snart får brevet sitt til Hogwarts. Han liker jeg. Han er en amalgam av veldig rare stereotyper. De måtte selvfølgelig gi den boken en sånn der hake med skikkelig... hva det heter? Kløft, tenker jeg. Kløft i hake. Ja. Så klart, humoren er jo det. Humoren kan være det hittil mest, men en del av det er altså, enkel og morsom. Så selv om dialogen og situasjonen i begynnelsen var kjedelig, så begynner nå spillet å plukke opp litt. Nå begynner det å liksom, okay, ta interessen. Okay, hva er det som skjer? Dette er liksom litt wacky, litt sånn, synes jeg i hvert fall. Ja. Du som selv spiller dette spillet, vil jo kanskje kunne ta noe helt ut av begynnelsesopplevelsen enn jeg gjør. For vi mennesker har forskjellige fortolkningsrammer og forskjellige preferanser. Og det jeg synes er kjempeteit, kan du synes er fantastisk. Og selv om det er dårlig smak, så er du annerledes enn meg. Ja, og det er jo, hvis du er uenig, så kan du alltid gå inn på... på et rom og sitte der alene, helt sant. Ja, eller kom på biblioteket og låne liksom Heideggers hermeneutiske teorier om... Ja, men du kan også komme på biblioteket og rett og slett krangle med meg. Ikke krangle, men du kan ha en diskusjon med meg, en samtale. Oi. Men hvis du vil krangle, så foretrekker du å holde deg hjemme. Hei, jeg heter Hamstad. Dette er jo et split-screen-spill med alle positive og negative det har. Heldigvis er det lite elementer på skjermen. Fordi vanligvis, hvis man for eksempel spiller eller skytespill eller et eller annet der det er split-screen, så er det jo en god del UI-elementer som ammunisjon, som helse og så videre og så videre, som tar opp mye plass på skjermen, og som gjerne gjør at man ikke ser UI-elementene skikkelig, user interface-elementene skikkelig, og man heller ikke ser... det man skal kunne se av gameplay skikkelig. Oi. Fin der. Ja, vi får se. Dette minner meg litt om flashback-opplevelsen der. Det var veldig blindt for dere. Selvfølgelig så hun det. De fleste tingene man skal gjøre i dette spillet er basert på at man må samarbeide med å fullføre den puzzle man driver på med for øyeblikket. Ellers er det en del sånn plattform-puzzles, i hvert fall så langt jeg kom til. Jeg har ikke spilt gjennom dette spillet enda, så om det er helheten i opplevelsen, det vet jeg ikke. I tillegg, for dere serious gamers, så er det noen sånne her challenges der dere kan spille mot hverandre og skal nå forskjellige mål. Så det er også litt gøy. Hei, hvor ble han her? Oi, han stakk av. Jeg knuste glasset. Det som er greit, eller kult i dette spillet som kanskje kan gi deg gjenspillingsverdi, hvis du har byttet ut partneren din med en annen for eksempel,
er at de to forskjellige karakterene, det er ikke bare at du kan bestemme hvordan de ser ut. De vil også få forskjellige egenskaper. Sånn at hvis du spiller som meg eller du spiller som Cody, så vil det være en helt annen opplevelse neste gang hvis du bytter karakter. Ja. Så for øyeblikket, nå har vi bare grunnleggende ting, men jeg kan spoile at litt senere vil dere få da, spesielle egenskaper for de forskjellige karakterene. Sprint. Og spillet er jo laget i Unity 4, så det er jo rimelig fint. Absolutt. Uten at det egentlig går på bekostning av, altså. Ting kan gjerne bli for overdetaljerte eller for overstiliserte. Men jeg tror de har egentlig truffet en god balanse her. Her vet de co-op-greiene. Hey! Jump and slide on the surface. Ok, hvilken surface? Er dette, what? Det så ikke ut som en sliding, da. Nei, det så ut som det henger fast. Ok, han hoppet bort på den tingen til høyre her, og så hoppet han, walljumpet han derfra. Oh. Ser ikke ut som du kan gjøre det. Siden at vi ikke har en death counter. Ok. Vi må bare holde oss fast på den der. Ah, ok. Du kan gå først, du. Oi. Og dette her er en sånn felles puzzle-opplevelse, der du bare, oi, det var like før du traff båndsagen. Kanskje jeg bare går inn igjen, da. Jeg er glad at dette spillet kun har en 12-årsgrense, og ikke sant? Oi. Hei! Tror du vi må trille denne her bort, sånn som du holdt på? Ja, riktig. Hamster vel. Let's go, hamster. Jeg liker at du bare står og lar Helene gjøre alt. Det er kanskje derfor dette her jeg parer har noen problemer. Nå så jeg på feil skjerm. Der har du også en utfordring. Jeg blir tatt tilbake til barndommen og type Mario Kart problematikken. Ja. Oi. Ja, nå må dere hjelpe hverandre. Jeg vet ikke om dette her nødvendigvis er anbefalt måte å bruke disse maskinene på. Vil du ta den? Wow. Hey May, did you see my flip? Let's do it again. Oh, we're not here to do flips. Oh no, you're right. This is serious. Humoren minner meg litt om hva heter det? Immortals Fenyx Rising. Ja, det kan være. At det er litt, litt sånn snarky sarkastisk. Ja, jeg får litt sånn følelsen av den. Spesielt boken. Mm-hmm. Jeg føler liksom humoren rundt den minnet meg veldig om det. Ta-da! Yank. Vi ble spanket av The Book of Love. Og så liker jeg kroppsspråket til denne boken. Han er veldig he's in the mood for love. Så det er for voksne dette spillet her, som dere sikkert har forstått. Let's tango. Han er jo Dr. Hakim The Book of Love da. Dr. Hakim. Men forløpig så er puzzle-greiene her er veldig det føles godt. Ja. Det er liksom ikke så tungvint å få gjort tingene du ønsker. Mm-hmm. Hoppingen min er faktisk litt grann om det der Little Big Planet. Ja, ok. Det er sånn floaty og så. Ja, for du hopper veldig høyt, og du har double jump, og du kan også dashe når du har double jumpet, eller i løpet av hoppet. Så du har egentlig veldig mye luftmanøvreringsmuligheter. Ja. Ja. Og i støvsugerne sinner på deg. Dere har kanskje sett at banen har gått gjennom så langt, det er jo det er veldig mye redskaper og sånne ting, så det er jo bare at dere blir kjempesmå, dere er jo små leker.
som da opplever vanlige household objects i en helt annen skala enn det man er vant til. Ja. Så det er jo veldig gjenkjennelig på den måten. Mm. Og det er jo veldig kreativ bruk av en del av disse tingene, sånn som denne båndsagen du brukte, ikke båndsagen, men sirkelsagen som dere brukte til å zoome opp den planken. Det er jo så klart ikke nødvendigvis den måten man skal bruke en sirkelsag, men det var de hadde gøy. Jakten på Nyrestein 2.0. Ja. Det er også en film du kan låne i biblioteket. Det hvis vi har fungerende versjoner av den. Jeg tror faktisk vi har en VHS-variant av den. For de ekstra interesserte. For de ekstra entusiastiske. Eller VHS. Autentiske opplevelsen. Ja, VHS-filmer har vi dessverre ikke så mye av her på biblioteket lenger. Fordi de fleste, eventuelt slitt eller samlingene, ikke er her lenger. Men noe har vi vel. Vi har noe. Jeg er litt usikker på hvordan de bestemmer hva deler av den samlingen som skal beholdes. Men jeg tenker at hvis du går inn på bergenbibliotek.no og søker for eksempel på Jakten på Nyrestein, så går det an å sortere det etter formatet, og da vil du kanskje ha mulighet til å sortere dette VHS, hvis det er det du ser etter. Vi har egentlig innhold for alle i biblioteket. Enten det er VHS eller Playstation-spill, sånn som vi ser på nå, som du ønsker å spille. Eller har vi kanskje The Book of Lord Dr. Hakim? Vi har sikkert tilsvarende bøker på temaet, tenker jeg. Jeg tror de står på 30687 eller noe sånt. Så her har Grim vært allerede gjort dypdykk. Jeg er mest kjent med 300-gruppen. Er ikke noe på 600 og et eller annet i der... Nei, det er vel optimal 6 vi har da. Ja, det, dette er en voksen episode forresten. Jeg tror vi nå har begynt å klassifisere dette som ikke for barn på YouTube. Ja. Det er sant. Men dette spillet her, så klart, selv om det tar for seg et forhold mellom to voksne mennesker, så gjør det på en veldig humoristisk og enkel måte. Så det vil jo ikke være problematisk på noen måte å la et barn spille det. Det er bare at de vil få mindre ut av det, for de ikke nødvendigvis synes at humoren treffer dem. Så godt som det kanskje gjør for litt mer voksne mennesker. Ikke gå ut i vannet. Sorry, jeg var litt for sent. Kunne du sagt det litt før da? Ja, det er en viktig del av Coop-en, så klart, er å drive med hekling. Ikke nødvendig hekling, men altså, samtalen frem og tilbake har jo mye å si på hva man løser jo puzzlene sammen. Så det er ikke nødvendigvis at en person sitter og backseater, men at vi finner ut av ting sammen i tandem. Ja, si fra når du dør. Ja, det kan du gjøre. Mobbe hverandre hvis man gjør teite ting og sånt. Nei, jeg tenkte mer å si fra hvorfor døde jeg nå. Jo, ikke gå inn der, da dør du. Ja, nei, jeg... Så små, hva skal jeg gjøre nå? Så finner jeg kanskje den ene uten noe lurt, og så... Ok, ikke gå inn der heller. Nei. Å nei! Heldigvis er det veldig tilgivende spillet, så du kan egentlig forsøke veldig mye uten at det koster deg noe. Hverken på bekostning av tid eller, altså, du har ikke noen livsbegrensning. Så det er jo veldig tilgivende, det er ikke stressende på noen slags måte. Du kan liksom prøve å feile mye. I alle dager. Eller gjøre sånn som Grim nå, nei, Helene nå gjør. Slenge Grim rett ned i syrepitten. Jeg prøver å hjelpe han opp. Ja, da, det er sikkert det du prøver. Ja, så der løser dere en pøssel sammen med at du da flyttet til røret, og så har du nå endret retningen på den dingsen der. Og sånn er veldig mange av pøsselene i et spill, der en person må gjøre en ting, og så kan en andre person gjøre noe annet sted, og så er det de to har gjort sammen gjør at de kan fortsette på stage. Du kan dashe etterpå du har gått opp på den, tror jeg. Dashe, kanskje. Hvordan går du på den her, da? Er det helt tatt mulig? Ok, la meg bare gå gjennom litt. Var det trygt å gå gjennom røret? Ja. Bom, bom, bom. Det er veldig sånn silly Looney Tunes-aktig i dette. Men hva synes dere om plattforming-opplevelsen så langt? Dette er jo en 3D-plattformer i hovedsak med puzzle-løsing. Fungerer, altså du nevnte jo nettopp i steg, Grim, at hoppingen og sånt ga deg. Altså det føltes bra, det føltes som Little Big Planet. Ja. Hva tenker du generelt du, Helene? Oi. Nei, jeg synes det er ganske greit forløpig. Føler du at kontrollene kommer naturlig, eller er det rart, eller er det bra? Nei, hopping er kryss, da er jeg fornøyd. Ja, for de forskjellige funksjonene er mappet på logiske steder på kontrollen, ikke sant? Ja, fordi det er en av mine store frustrasjoner i livet. Det er når kryss ikke er hopp.
Fordi at da gir ikke livet mitt mening. Nei, det er jeg enig med. Rett og slett. Eller sånn som i Final Fantasy-spillene, der er det noen som har mappet cancel til runding, mens noen har mappet cancel til kryss. Og de endrer, de bytter rundt det, så da får ikke du følge konvensjonen videre. Nei. Og det er frustrerende. For det, når man spiller en del spill, så blir man kjent liksom med en konvensjon om hvordan man tenker ting skal være, og så blir man vant med at det skal være sånn. Så alle spill som da bryter med de konvensjonene er veldig, veldig problematisk. Ja. Jeg skulle virkelig ønske at vi bare sånn kunne ha en sånn universell greie, og en spesielt hopp. Ja. Ok, hvorfor døde jeg nå? Men så kan du også, altså, jeg vil jo forvente at dette spillet her, at man kan mappe kontrollene sånn som man vil. Så hvis man føler at, ok, jeg kryss på hopping, det er ikke sånn det bør være, det bør være på rundingen. Så kan man sikkert endre kontrollene. Ja. Sånn som man selv vil. Håper jeg. Nå har vi ikke forsøkt dette her enda. Å mappe kontrollene, mener jeg. Unnskyld meg! Sånn går også et spill med å være litt slemme med de man spiller med. Jeg kom bare an i, det var ikke... Ja, oi, uff, å nei. Hvis du hadde spilt dette her spillet hjemmegrim, føler du at dette her hadde bidratt til harmoni hjemme, eller hadde du følt at det kom til konflikt ut av dette? Det er selvfølgelig harmoni. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre her. Jeg står nå her. Kanskje du ikke skal akkurat der? Hvis du snur... Nei, sånn curling-syndig. Det er bra du har begynt. Dette er et kjekt spill. Jeg har ikke kommet gjennom det enda. Men det virker veldig, veldig gøy. Kanskje er det noe her... Så langt er det jo rimelig tidlig i spillet, så pøsslene er jo rimelig enkle. Men akkurat denne her brukte jeg et par minutter på, eller vi, som jeg spilte med et par minutter på, å finne ut om hvordan skal dette her fungere. Ah, nice. Thank you. Ok, fordi at du må trykke, og så holder jeg... Og så må du løpe bort, tror jeg. Du er glad du kommer deg bort i tide. Nei. Men dere har funnet det som virker som løsningen med her, da. Så dere har en god idé her i hvert fall. Zup. Dette her bør dere ikke prøve hjemme, barn. Du bør ikke holde i ledninger. Hei! Speedrunning! Hun hørtes ikke like motivert ut under meg som Dave. Nei, hva var den het? Cole? Nei. Cody. Chad? Cody! Jeg husker at det var noe på C. De bruker kamera og zooming og slowdance på en god måte. For sånn denne hoppeffekten er kjempegøy når man suser rundt i røren og sånt. Ja. Så jeg føler at kamerabruken er bra i det spillet, og lysbruken og så videre. Det er liksom ikke bare at de har fine omgivelser og god grafikk. Det er at de bruker det også på en dyktig måte. Mm. Føler dere at dere legger til med grafikken noe særlig? Eller er det egentlig bare et uviktig bakteppe til gameplay? Hva fokuserer oppmerksomhet på deres mest? Oi, nå kommer det mye statics her. Please don't. Er det en løs ledning, kanskje? Det er... Ja, det er dessverre noen ledninger som er her i studio som ikke er like glad i å bli brukt som dere hører. Jeg håper at vi klarer å fikse dette her. Forsvant lyden min. Nei, oi, oi, oi. Nei, jeg er nok redd at det blir litt forstyrrelse nå. På lydfronten litt fremover til vi får... Jeg vet ikke om vi får tid til å fikse dette her akkurat nå. Ta og prøve å bytte den. Ja, da har vi en ny, og der er faktisk støy vekk med en gang. Så der var det bare en litt gretten komponent. Det er jo sikkert en sånn, hvis den hadde vært med i dette spillet, så hadde han hatt et sinne fjes og antagelig veldig slåss mot oss. Nå har jo du kommet langt videre, du, Helene. Ja, jeg, mens Grim fikset tekniske problemer, så bare kjørte jeg på. Jeg. Du må hoppe og dashe. Ja. Og så må du slutte å være dårlig. Så må du bare bli god. Mm. Just get good, ok? Ja. Hvis dere tror at Dark Souls er et utfordrende spill, oi, dere har ikke prøvd det her engang. Men også, speaking of Dark Souls, folk klager ikke, folk har altså, sagt litt om appellen med Dark Souls, sier at det er så vanskelig og sånt. Men har ikke disse spillene, har ikke disse folkene som synes Dark Souls er vanskelig, har de aldri spilt et plattformspill før? For ikke det der den egentlig vanskeligste graden ligger? Sånn som I Want to Be the Guy og den type ting, de spillene er jo tusen ganger mer vanskelig.
godt poeng. Er dere noen særlig plattformspill-affeksjonados? Nei. Hva med deg, Grim? Jeg har stor affeksjonsverdi for... men spiller du noe særlig av det? Ikke egentlig. Det, har du prøvd I Want to Be the Guy eller I Want to Be the Boshi? Det er ikke det spill. Det er torturredskapet. ok. ok, men hvordan... Ja, jeg satt på... Oi! Du må bare holde X. Jeg gjorde det, men da hopper jeg bare vekk. Åh, den er ja. Den er vanskelig å prøve å gjøre samtidig. Men det var litt gøy. Ok, sånn ja. Nei, jeg er ikke noe sånn veldig på plattformspill sånn til vanlig. Nei. Men jeg kan sette pris på et godt plattformspill. Du trenger ikke å bunke de munkene ned. Dette klarer du. Ja, for dette her er jo i praksis bare Mario. Uten gombar og skildpadder. Jo, men jeg har ikke spilt noe særlig plattform av Super Mario. Nei, for det er vel mest rollespill og Assassin's Creed du spiller. Ja. Eller third person adventure. Ja, det er nok neste. Maskinen er dette. Oi, vent litt. Bye! Jeg tror Grim har en idé på hvordan man skal løse denne personen. Må du endre mens jeg gir luften, er det det? Ja. Ah, okay. Du blir bare svevende hvis du holder deg over den grønne, sant? Okay. Så bare sier du når du hopper, så trykker jeg. Hopp. Og hopp. Hei! Klarer dere neste? Hopp. Hei! Og der har du puzzle-løsningen i et spillet, som når det kommer til Coop. Og det er den type ting med at dere kommer koordinere på en eller annen måte. Er du klar? Ja. Han klarte å redde seg. Okay, 1, 2, hopp. Og det er absolutt da spillet er på sitt gøyeste, når man har denne typen. Altså det at man må koordinere ting. Er det flygende romber? Ja. Og det er en del av de pøsslene der man... Altså, man gjør ikke bare plattformpøssles på egen hånd. Man må faktisk koordinere på en eller annen måte og klare å time det og sånt. Og det kan ofte være tricky. Ja, det er ikke bare... Det er vanskelig nok alene. Ja. Med plattformspill. Mm-hmm. Enn å skulle koordinere med noen også. Oi. Å, en rar dings. Jump inside the house. Hvor er det? Mener jeg, har jeg hørt stemmen til Cody før? Stemmeskuespilleren? Jeg kan prøve å finne ut hva han heter. Men det er jo en rimelig liten... det pleier å være mye de samme folkene som går igjen i spillstemmer. Jeg må sjekke IMDb, det står ikke på Wikipedia, yes. Skal vi se. En viktig del av å jobbe i biblioteket er jo så klart å vite hvordan man finner informasjon. Det er en levende boks. Don't jump on it. Eller ikke bunkeren. Oi, hvis vi begge to bare, hva skjer da? Hvis vi begge to bunker. En... Oh. Jobb. Passer det en kaller dette for et kollektivt selvmord? Joseph Balderrama heter han. Han som er voicen til Cody. Annabelle Dowler som er meg. Jeg er ikke kjent med noen av dem, men jeg er ikke så veldig stor på å kjenne igjen stemmeskuespillere heller. Nei, jeg må nesten høre hva de har gjort ellers. Det må liksom enten være Matt Mercer, ellers har jeg ingen i dekket. Ironisk nok, fordi han kan så mange stemmer. Ja, det er sant. Jeg må si det, jeg synes det er... Det er man beveger seg en god del mellom hvert segment. Mm. Og jeg liker bedre når man kan på en måte... Henger rundt i et område, tenker du. Altså, du ville bruke mer tid på et område enn å bevege deg frem og tilbake? Eller rundt omkring? Ja, noe sånt. Eller hvis pøsslene er mer direkte
knyttet til hverandre. Så litt mye plattforming og litt lite puzzles så langt. Nei, altså plattformingen i seg selv er fin, men det er mye sånn, å, nå må du hoppe opp i en sånn slange for å så fly i 30 sekunder, sant? Hvis de 30 sekunder kunne vært forskjellige typer hoppinger i stedet for, så hadde jeg likt det litt bedre, tror jeg. Ja, ok. Men det er sikkert masse, dette er jo bare... Ja, nå er vi jo bare en halvtime inn i spillet, sant? Så det er jo... Men jeg merker at det er litt sånn, ok. Ja. Jeg tar en jump, så tar jeg en dash, og så trykker du på den. Så jump, dash. Hei! Jump, dash. R3, find me. Ok, jeg ser deg. Sånn, ja. Men nå står han der for deg, sant? Jeg har en mikrofonstang akkurat der. Ja, jeg har skjedd på mikrofonen. Nei, jeg husker at det første 3D-puzzle-spillet, nei, det første 3D-plattform-spillet jeg spilte, var jo Super Mario 64, som mange andre av de... Det var jo først der 3D-plattformen egentlig begynte å være en ting. Ja. Og jeg hadde mye problemer liksom, med å kunne navigere i denne 3D-verdenen på sånne typiske plattform-utfordringer. Og det er jo gjerne også litt det samme med dette her, tenker jeg. Med, altså, man kjenner ikke helt til perspektivene, eller hvor langt karakterene kan flytte seg. Altså, man er jo vant til å flytte seg i en høyde, lengdeakse, men med en gang det blir en dybdeakse, så blir det jo mer komplisert. Og da er det jo gjerne også kamerabruken som er en stor del av utfordringen. Ja, ok, så du må opp, ja. Sorry, Bari. Ok, da stikker jeg. Nei. Never mind. Hva skjedde det? Åh, du hoppet ut for. Jeg bomba. Oh, jeg krøy alle dager. Ish, gå inn da, gå inn da. Oh. Ja, hva skjer hvis du går inn i da? Ja. Jeg lurer på hva som skjer hvis du går inn i. Der. Aim the home high. Aim the home high. Hit them high, hit them high. Let's go for that. Pew! Okay. Eller for akkurat nå er det jo bare tomme gameplay-løse segmenter. Ja. Så jeg forstår jo litt hva du tenker, så du vil heller ha gameplay enn å vente. Men samtidig skaper du litt sånn her, altså... The Wondrous World-opplevelse, sant? At det skjer mye gøy ting på skjermen, som liksom er din belønning for å kunne klare noe. Absolutt. Åja, du tynger den ned. Åja, må jeg skynde meg kanskje? Ok. Det som er veldig fint med de puzzlene som jeg har opplevd så langt i dette spillet her, og som dere er så glad at har begynt å komme gjennom nå, er at de er veldig lett forståelige. Mm. De er liksom ikke, altså du må ikke forstå en annen type moon logic, sånn som gjerne er vanlig i en del adventure og puzzlespill. Ja, ja. Det er som at de er veldig, du prøver noe, og så ser du hva som funker, og så klarer du lett å løse det derifra. Ja. Pluss at det er litt sånn, det er ikke så mye annet du kan gjøre. Det er sant, du blir ikke forvirret av mulighetene. Nei, det kan bli verre etter hvert, vi får se hvordan spillet går etter hvert. Jo da, men jeg tror i hvert fall introduksjonen her er veldig tydelig på at okay, dette skal være lett å komme inn i for alle. Ja. Og det er veldig, veldig positivt ting. Ja. For det er litt også den tanken om at altså, du skal spille det, du kan spille det sammen, og du trenger ikke nødvendigvis å være to super elite pro gamers som spiller det. Det kan være folk som ikke nødvendigvis spiller mye spill, eller det kan være en ubalans i talent, eller i kompetanse heter det kanskje, uten at det er et problem for spillegleden. Ja, men det er et lite problem jeg har med typisk sånn puzzle-plattformingsspill, er gjerne akkurat det at jeg føler at jeg klarer det ikke, rett og slett. At jeg føler litt sånn, blir straffet hele tiden og klarer det rett og slett ikke, og da rage quitter jeg. Ja da, for det er jo mange spill som kan spilles med i sofaen sammen med en venn, men gjerne vil de da ha forventninger til spilleren som påvirker spillopplevelsen. Mm. Enten fordi de forventer mye av deg, eller de forventer for lite av deg, sånn at de klarer ikke å holde på merksomheten. Men her er det liksom sånn, litt sånn for alle. Føler jeg i hvert fall. Ja. Oi, ok. Kan du dytte noen av disse tingene inn?
Nice. En bossfight, ja. Det er jo også greit spillet, som dere ser. Ja, ja. Med en støvsuger. Oi. Oi, men det er ikke automatisk det. Ja, men her er du ikke udødelig, men her spiller reglene litt annerledes hvis du dør, så du får se hva som skjer. Hvis dere ikke klarer å flawless victory etter, da. Flawless victory, er jeg klar? Oi, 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 oi. Ja, en solid. Nei. Okay. Nå flyger det mye bosser. Så husk dette, folkens. Fiks støvsugerne deres. Ja da. Og det hjelper ikke bare å bytte det ut. Oi, og der døde Helene. Og der er forskjellen. Den andre må holde seg i livet. Så lenge du er død. Ja. Hvis du ikke klarer å holde deg i livet, hvis begge to er døde på samme tidspunkt, så må dere begynne på nytt igjen. Med bossen. Eller i, på et checkpoint på bossen. Ja. Oh yeah. Boom. Oi. Alle dere som er litt følsomme eller litt redd bør gjerne se vekk fra skjermen nå, for dette her er rimelig brutalt. Dette her er virkelig splatterfilm materialet. Smash it, smash it. Åh, oh, disgusting. Jeg så ikke dette komme, det må jeg innrømme. Som sagt, det har 12 års aldersgrense å spille her, av flere grunner. I see it now. Nei, ikke prøve å støvsuge ut øyeblikket ditt, vær så snill. Vær så snill, alle der. Og i alle fall ikke, ja. Jeg skal ikke si noe som helst. Fiks støvsugeren dine før du havner i denne situasjonen. Ja. Og så reiser de så klart i en reise hvor de oppdager forskjellige ting med seg selv og sin datter og alt sammen. Tanken er jo at alt skal bli bra til slutten. Jeg har jo ikke kommet igjennom spillet. Så jeg vet jo ikke om alt blir bra, eller om egentlig innser de at nei, å gå fra hverandre, det er det. Ja, vi kan jo forklare raskt bakhistorien, er jo at dette her er et par som egentlig har begynt å drive fra hverandre, selv om de har en datter, men datteren vil jo ikke at foreldrene skal gå fra hverandre. Og sånn som i virkeligheten, så er det jo så klart ungene som holder, ikke sant? La oss ikke gå inn i den samtalen. Men i løpet av denne historien, så vil de da, litt av poenget at de oppdager hverandre igjen etter hvert. Oppdager de hverandre nok? Er det fremdeles nok til å redde forholdet? Da må du nesten bare spille og se om hvordan det går. Og hvis du vil spille dette spillet, er det bare å gå inn på mitt.bergenbibliotek.no og så søker du BitTex 2. Og da har vi det på PlayStation 3. Nei, det har vi ikke. Vi har det på PlayStation 4 og Xbox One. Nå spurte vi dere jo om dette fantes på Switch i sted, og da søkte jeg det opp. Og dette har kommet ut på Windows, på Steam så klart. Det har kommet ut på Xbox One, Xbox Series, og PlayStation 4 og PlayStation 5, men ikke Switch. Men vi på biblioteket har kun PS4 og Xbox One for øyeblikket. Hva vi får etter hvert må vi nesten se hva som blir gjort tilgjengelig for oss. Ja, for jeg vil jo sette for meg, altså, nå er det jo litt sånn med Switchen, i hvert fall ikke Lite, men den andre, den er jo lagd for two-player. Ja, absolutt. Du kunne jo sitte med en Joy-Con hver, og så ville det fungert veldig godt med de kontrollene som er i dette spillet. Her har vi en hammer, ja. Og vi har basically puttet kroppen tar hammeren gjennom en sånn der wood shredder. Du ser like rundt. Ja, så hvis du vil ekstrapolere veldig mye hva du ser rundt der, så det er rimelig brutalt. Ja, så det er liksom at et løst hode som ligger der og ser på resten av kroppen. Decapitated, rett og slett. Dette her er en veldig, veldig, dette er ikke for barn, denne episoden her. Heller ikke spillet som dere ser. For det der er jo litt spooky. Ja, det er. Pick me up before you go, go. Okay, here goes. Whoa! Where'd it go? Just whistle. What? Really? Cool. Oi. Hey, det er sånn som fra Avengers. Han der Guardians of the Galaxy. Guardians of Galaxy, jo. Og nå har dere allerede fått de første personaliserte egenskapene. Med at Cody, han kan kaste negler. Og May, hun har en hammer som kan delge ting med. Blant annet. Me too. Oh, ja, riktig. Selvfølgelig.
Men hvorfor er vi her oppe? Trenger vi å være her oppe? Det er jo litt av mysteriet med spillet. Hva skal man nå? Oi, opps. Break it. Det er jo gøy å knuse ting. Hei! Går de enige med meg? Ok, kanskje du kan... Oi! Ok, ja, jeg ser, jeg ser. Do you see it? I see it. You're ready? I am ready. Men hvordan skal meg komme seg over nå? Nei, hva er det da? Er det noe du kan gjøre for å hjelpe meg? Ja, ikke akkurat nå, men helt sikkert... Hvorfor... Åja, det må sikkert slås inn av... Ja, jeg vet ikke om dere allerede har merket fargekodingen, yeah. Men blå er farger, det er meg sine, og grønne farger, det er Cody sine. Når det er områder man kan interagere med. Og det er jo en følge av den fargetematiske hårfargen i S. Oi. Ok, nei, jeg ser faktisk ikke helt... Kanskje jeg måtte ha gjort noe tidligere? Ja, hvis du hamrer den dingsen du hamret igjen, Helene, og hvis du ser i den retningen du så i steget din... Ja, riktig. Så hvis du hamrer den en gang til, Helene, så hvis du nå ser der... Der, ja, og da kan jeg lene opp over. Så lenge jeg ikke recaller den. Men det kan du gjøre noen hopper nå, for eksempel. Men... Den er jo blå, så det er ikke du som gjør noe der, Grim. Ja. Kan du gjøre noe der? Kan du aime? Eller? Kan du hoppe, Helene? Mot den nailen? Hei! Oh. Det er ikke bare delje ting hun kan med hammeren. Knus, knus. I have to. Nå har du laget en plattform for henne. Eller ikke plattform, men et sånt der grappling-punkt. Nice. Jeg går snu der. Ah, sånn, ja. Og det er han bruker forskjellige toolsen til å hjelpe andre å løse puzzle. Så det er en styrken med et spill, at man har disse her kooperative puzzle-løsningssegmentene. Og det er generelt sett hele spillet. Jeg er jo basert på denne type ting, og det er lite gjenbruk av at man skal gjøre det samme ting om igjen. Det er hele tiden nye ting. Så det er veldig kreativt og variert, synes jeg, av det jeg har opplevd så langt. Ja. Oi. Takk for det. Jeg fikk en til. Så der har de klart å gjøre opplevelsen. Så vanligvis blir det altså at du kan mekke en haug med puzzles, men hvis du bare bruker de samme komponentene og samme utfordringen hele tiden, så er det litt kjedelig. Thank you. Men da har de altså klart å unngå her med at de holder ting fresht ved å variere det. Ah, ok, ok. Payback. Jeg så det smilet. Skal vi kjøre... Det er også klart store muligheter for å tulle med hverandre på en godmodig måte i dette spillet her også. Thank you. Oi, ja, her kommer jo ikke jeg med igjennom. Nei, der må du ha en hammer, så da må du få hammeren opp her på en eller annen måte. Vi prøver å slå den første igjen. Den andre første. Ok, jeg ser ikke... Og må jeg gjøre dette her før jeg hopper opp, kanskje? Ja, slå den første. Og så tar du den andre. Hei! Og da har de nailet på plass. Nailed it! Nei! Close. Som sagt, man kan tulle veldig mye med hverandre enn spillet, og det synes jeg er kjempegøy i alle fall. Hvor var det du trengte ham med? Her, på glassene. Ah. Det gikk sånn i ett med alt annet.
du kunne rett og slett se gjennom deg. Ja. Weird. Det er rart det med glass. Og du knuser alt. Well. Ja, du har jo en hammer. Ja. Når du har en hammer, så ser jo alt sammen ut som noe du kan knuse. Yep. Kunk. Book of love. The book of love. Is it with you? Can't you just leave us alone? When you're weak. Ja, her er de cooperative challenges greiene du kan gjøre. Hva for noe? Du finner sånne utfordringer der man skal utfordre hverandre til et eller annet, eller spille mot hverandre. Okay. Et lite minigame. Mm. Så det er noe etter det han viser deg her. Og de er ofte, altså de er kjappe, de er korte, og de er underholdende. Så hvis man vil gjøre det, så kan man gjøre det som man vil. Jeg tror ikke du får noen rewards for det, men det er jo underholdning som er belønningen. De, jeg føler kanskje at disse her er litt sånn kjønnsstereotyper. Så har dere forskjellige mål. Score by staying up, avoid getting hit. Ready. Ja, det synes jeg er veldig gøy. det er fint å ta den ut nesten. Fann, du suger, ass. Nei. Jeg vet ikke om det er den modusen der så fruktbar for. Ja, han er allerede en trehjerne, så dette går fint. Wacka Cody. Og det finnes altså, de fleste stagene har litt forskjellige sånne puzzle, ikke puzzles, men sånne challenges man kan gjøre, og det er kjempegøy. Så klart, man får jo ikke noe, man trenger ikke gjøre det for progress, men det er liksom bare morsomme greier man kan gjøre i løpet av spillingen. Det er mulig noen plasserte de litt langt fra hverandre her. Sorry, boy. Ups. Tror du det var feil retning? Det var feil vei på svingen. Jo. Men jeg liker veldig godt designet på på rommene sånn ellers. Mm. Det er mye, det er nok til at du bare sånn, hva er det som skjer? Ok. Det var en sak her borte jeg vil se på. Ja, spillet er jo rimelig nært. Du kan egentlig bare kun gå i en retning. Så hvis du ser en annen retning å gå, så er det typisk fordi det er for eksempel en sånn som dette her. Liten challenge-greie man kan gjøre. Og er det en challenge? Ja. Ok. Da stikker jeg over. Hei. Jeg likte at kona sa at han ikke skulle screw up, og så hoppet hun rett i avgrunnen selv. Men hvor er...
Hvordan skal jeg... Ja, du må vel hoppe bort dit. Åja, oh, ok, I see. Ja. Sorry. Det ramper sakte opp, sakte men sikkert opp vanskelighetsgraden på de puzzlene her. Men tanken er vel at når man spiller spillet og blir kjent med kontrollene, så er det ikke noe problematisk å øke vanskelighetsgraden selv om man har med spillere som ikke nødvendigvis er superflinke til å, eller har spilt veldig mye spill. For man lærer jo mens man gjør. Så selv om du aldri har rørt et spill før, så lenge du i begynnelsen av spillet får mulighet til å gjøre deg vant med hvordan man styrer, så vil jo du kunne klare å løse mer kompliserte puzzles ganske raskt. For det er jo et hjernetrent spill, det er jo ikke bygget rundt kompliserte systemer. Hvis du bare hopper tilbake til plattformen din, så må jeg ha begge bilene tilbake. Hvordan, hvis jeg tar og trykker en gang, så får jeg tilbake den siste jeg skjøt. Og det var den du hang på. Ja, det er bare så... Det kom en speaker, så jeg hoppet. Ja, nei, det var riktig det. Ja, det er rett innstilling. Ja... Ups. Jeg husker dashen den her. Svitt. Åh, nei! Nah. Er det mulig at spikeren er for nært? Kanskje for nært de der tannhjulene, eller? Oi, den tror ikke du nå. Nice. Det virker som om hvor du hopper på en, altså avhengig av hva vinkel hammeren er, har noe med å si hva retning du hopper av også. Klask. Oi. Oi. Hei. Gonna need a boost. Timingen er ofte det mest utfordrende. Alle plasseringen, sånn som når Grim ønsker å booste death counteren sin her. Ok, jeg tar den på neste. Hey, first try. Oh yeah. Oi. Ok, her er det logikk, personen. Oh, great. Another trust exercise. Ok, bare hold deg der. Hold deg på den. Nei, vent litt. Hvordan, what? Oi. Hvordan er det meningen at jeg skal... hvordan får jeg tilbake de to første? Hvis du ser på den ene, så får du den som er der. Åja, ok. Da bare holder du deg på... hold deg på den som er den vertikale. Ok. Jeg sklir ned. Jo, men litt sklir går bra. Den er en del av opplevelsen. Okay. Nei. Kanskje... Bare hold deg på den neste, du. Ja, jeg var på vei. Ja, det kan tære på de fleste forhold at spillet er også, det er ikke bare for å hjelpe. Nei! Okay. Så selv om spillet handler om at Cody og meg skal finne hverandre igjen, via deres felles problemløsning, så kan det jo også hende at det fører til nye problemer i deres eget samhold hvis dere spiller dette her hjemme i stuen. Okay. Eller hvor enn dere vil spille. Vi vil lage en sånn dobbelthoppvegg, antar jeg. Så jeg, hvis du hopper på den borteste nå, til venstre. Tanken var god. bunk. Klar? Ja.
Oi. Du glemte meg. ok, ja. Det er han ikke så rask å komme tilbake, nei. Ok, er klar? Ja. Mm. Ok. Det må være noe sånt, da. Nei. Åh! Nå er du ikke bort. Back to start. So close yet so far. Bunk-de-bunk. Klart. Ups. Du har sikkert merket at denne targetingen til nailen, det er en sånn auto-aiming. Yes. Når du er i nærheten av det du skal sikte på. Så det gjør jo det mye mer praktisk. I hvert fall når man skal sikte med kontrolleren, som ikke nødvendigvis er så lett å sikte med som musetastatur. Dette spillet er jo laget for å spille med kontroller, så selv om man spiller det på PC eller på konsol, så er det jo anbefalt at man bruker kontroller når man spiller det, selv om det sikkert vil være helt spillbart med musetastatur. You know, you two have pretty good teamwork. Han bare knuser noen flasker. Men da er vi jo fem på. Kanskje det er på tide da vi begynner med closing thought? Ja da, jeg tror det er på tide vi tar og gir oss for dagen her nå. Nå har jo dere utfordret samlivet her i noen stund. Føler dere at har dere blitt sterkere venner? Har dere nyfunnet respekt for hverandre ved å spille dette her? Eller du kan svare først, sånn som man det sier. Det høres ut som et veldig safe bet, og veldig pysete approach. Det er det de sier på første date. Da, når de spør, blir det en ny date, så sier den ene, ja, vil du svare først? Det høres altså, jeg er skeptisk. Men vær så god, Helene, du har ordet. Ja. Nei, altså, det er gøy til co-op. Ja. Det, tror når du kommer inn i flyten av det så. Men ville du spilt med Grimm eller foretrekker du en annen medspiller? Nei, jeg likte å spille med Grimm. Jeg tror vi hadde kommet oss til slutten. Ja, ja, men dere har jo så vidt begynt. Dere har ikke engang begynt å møte de slemme vepsene. For dette er jo et spill, altså, nå har vi så klart bare vært inne i redskapsboden til meg og Cody her. Men det er mye, mye varierende omgivelser etter hvert som man kommer senere i spillet. Jeg kan avsløre at, som sagt, det er et biområde der det også er en ekorn-grilla. Type han Fidel Castro og Che Guevara. Ja. Og så er det også en romape med aliens og planeter og alt mulig. Det er mye, mye oppfinnsomme og rare greier. Du har tatt fra spillverden hva du kan tenke, se for deg at det er vanligvis et hus og et bare med rom og sånne ting. Og så er det så klart også økende vanskelighetsgrad på pøsselen og veldig mye referanser som voksne da vil kunne plukke opp etter hvert til de spiller, og det er jo også kjempegøy. Selve spillengden er jeg ikke sikker på. Jeg har spilt det litt over 4 timer, og jeg har kommet gjennom 3 av disse spillverdene. Av hvor mange da? Av hvor mange vet jeg ikke. Okay, ja. For det er liksom, jeg vet ikke hvor langt spillet er. Er det 6 timer? Er det 12 timer? Er det 25 timer? Jeg forventer jo at man skal kunne klare å komme gjennom dette her. Så jeg ser ikke for meg at det er mye mer enn 6 timer. Ja. Men det kan jo ta feil. Det er jo egentlig en... jeg liker den slags type lengde på spill. Ja, så det skal jo være en samspillopplevelse etter. Og hvis du sitter hjemme i sofaen, så er det kanskje greit å ikke nødvendigvis måtte dedikere de nærmeste 50 timene i livet til dette spillet. Ja, noen synes det er greit, Michelle. Ja, og hvis du skal ha en venn på besøk til å spille, så er det greit at du kan gå igjennom kanskje 2 sessions og så bare gjennomspille enn å planlegge hele sommeren. Nå skal vi begynne å spille It Takes Two, så jeg håper du har planlagt sommerferieukene. Ja, tenker at det høres lite sannsynlig ut. Nei, men jeg tror nok dette her er et spill som egentlig er gjennomførbart for vanlige spillere som ikke nødvendigvis har lyst til å bruke flere kvelder eller flere dager på rad med å spille et enkelt spill. Uten at jeg har fullført det selv, så forventer jeg som sagt at det kan være gjennomførbart i løpet av en helg, tenker jeg. Men ja, jeg tenker vi går på yay og nay, hva vi synes om dette spillet, vi skal spille det videre. Jeg har jo tenkt å spille dette videre, så jeg er på yay. Jeg har allerede begynt, men jeg har bare ikke kommet i gang. Og dette her er jo... Det må jo planlegges. Folk må ha tid. Sånn er det med alt som krever mer enn en spiller. Ja. Og selv med en spiller så må man ha tid. Ja. Hva med deg, Helene? Yay eller nei? Spill i seg selv er yay. Ja.
Men grim. Jeg kommer nok ikke til å spille det videre. Det har jeg litt tvil på. Men, ja. Men det er mulig så, du plukker opp igjen hjemme, kanskje? Med, ja. Ja. Kan, det er typisk hvis noen har lyst til å spille det, så er jeg gjerne med. Men jeg vet ikke om jeg kommer til å ta initiativ. Ja, okay. Sånn. Men det handler mer om det med å spille co-op, ja, enn spille i seg selv. Da. Stian, hvis du ser denne videoen ettertid, så... Ja, hva tenker du, Grim? Ja eller nei? Dette her er et ganske sterkt jeg, tror jeg. Ja, ok, jeg tror okay. faktisk at jeg vil... jeg kommer nok til å ta med eksemplaret hjem på et tidspunkt. Mm-hmm. Om ikke det er fordi at jeg får med min utvalgte til å spille det, så får jeg besøk av min niese på et eller annet tidspunkt om noen uker. Jeg husker ikke helt at hun akkurat gjorde, men de kommer i hvert fall, og da vet jeg at hun liker også å spille spill. Og da er det greit å ha, jeg har jo ikke barnespill i det hele tatt selv, så i stedet for å spille Mortal Kombat og den slags, så kan det kanskje hende at dette her passer bedre til min 9 år gamle. Ja, for dette her er jo som sagt, altså, det er jo et spill der man vil hente mer referanser og få mer ut av historien som voksen, men spillmessig så er det jo ingenting som hindrer et yngre menneske å spille sammen med en voksen, eller to yngre å spille sammen. Dette er jo helt innenfor. For som dere merket tidligere, det er ikke superutfordrende, og så blir det tyngre etter hvert. Ja. Ja. Nei, men det kan jeg kan se for meg det scenario hvis jeg får besøk av noen yngre søskenbarn eller sånn type ting. Da midt i blinken dette her. Ja, jeg tenker absolutt at det fungerer godt for, altså selv om man skal spille sammen med spillere som, eller mennesker som ikke nødvendigvis spiller mye, eller yngre spillere, så går dette helt greit. Det har rimelig lav terskel, vil jeg påstå. Yep. Og det var veldig gøy. Ja, det var jo det. Altså, det var at det ikke bare jeg som liker det. Nei, jeg sier jo yay, men ja, jeg tror ikke jeg kommer til å låne med deg hjem med mindre jeg får besøk, sånn som Grim sier. Eller med mindre noen har sett på videoen og tenker, det er det vi spiller i sofaen. Men det er litt skeptisk til, er kanskje historien. Det virker litt sånn... Ja. Ja, men det er en annen debatt. Ja, det kommer jeg til å spille videre i hvert fall. Ja. Men da er vi ferdig med første timen av It Takes Two her på Bergen Bibliotek. Hvis du synes dette spillet er så spennende ut, tenk at dette her er noe du har lyst til å prøve å spille selv, så er det bare å gå inn på mitt.bergenbibliotek.no, søke opp navnet på spillet, og bestille det enten da til PlayStation 4 eller Xbox One, som er det vi har her i biblioteket. Mens du er der inne, så kan jo du søke fram alt annet vi har av spill til alt mulig konsoler. Det er vel i hovedsak PlayStation 4, PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox One, Xbox 360, Nintendo Switch, Nintendo DS, og så klart har vi litt på PlayStation 5 og Xbox Series også. Og vi har masse brettspill. Det har vi garantert. Når vi går ut med den digitale verden, så har vi mye brettspill, enten om du liker å spille Ludo Sjakk, eller om du liker å spille Carcassonne, om du liker å spille Scythe, du liker å spille... Ja, ja. Det er nesten ingen grenser. Og er det noe vi mangler, for eksempel? Ja, er det noe vi mangler, så er det bare å sende ned på oss og spille etter bergenbibliotek.no. Og så skal vi gjøre så godt vi kan på å få det inn. Det er ikke alt vi får tak i når det kommer til digitale spill. Når det kommer til brettspill, så er vi mye mer fleksible. Så send en e-post hvis det er noe du ser mangler i samlingen, så skal vi ta og forsøke å skaffe det. Altså. Men med det må vi nok gi oss for dagen, tenker jeg. Jeg har vært Lasse, og har planer om å være det fremdeles. Vet aldri hvem jeg er når man våkner om morgenen. Jeg har vært med meg Helene og Grim. Det var hyggelig at dere var her i dag, og jeg håper at at vennskapet deres ikke har blitt ødelagt av dette spillet her ennå. Ja, ikke enda. Ikke enda. Ja, men det er bra. Men da tar vi farvel her fra Bergen Bibliotek. Ha det bra. Ha det bra.